Kjære landsmøte. Senterpartiet skal på dette landsmøtet vedta det beste partiprogrammet for innbyggere i bygd og by. Også for kystens folk og fiskere på små og store båter, for arbeidere i fiskeindustrien og i vår verdensledende leverandørindustri. Forutsigbare rammer og stabilitet er stikkordet for mange i næringen. Det er de etterlyst. 8 år med blå-blått styre, det er spesielt en uoversiktlig kvotemelding og en klimamelding uten at det finnes det reelle alternativ for fiskebåter, gir uro. Stabilitet og kontinuitet i en usikker tid var grunnen til at Møre og Romsdal Senterparti fremmet forslag 523, så er nøyaktig likelydende med det som står i gjeldende program så fra 2017 til 2021. Og la kriterier for fordeling av kvoter mellom de enkelte fartøygruppene ligge fast. Siden dette gjeldende politikk i Senterpartiet, forstår ikke vi det til dels kraftige reaksjoner som kommer på vårt forslag. Har det fra noen andre i partiet blitt lansert forslag som ligger utenfor gjeldende program, er spørsmålet vi stiller oss. Også utenfor eget parti er det sentrale politikere som er sjokkert, skikkelig sjokkert, over forslaget. Så altså har vi vært her i 4 år. Så det tok altså 4 år med bearbeiding før dette shotet slo ut i full blomst. Vi vil støtte fra Møre og Romsdal det alternative forslag 523B fra sentralstyret. Sammen med resten av programmet som gjelder fiskeri, vil dette gi oss grunnlag for en offensiv og god politikk for kyst og hav i kommende periode og i regjering fra høsten av vårt landsmøte.